Når det skjer et lovbrudd, reagerer samfunnet. Det finnes mange forskjellige straffereaksjoner. For deg som er ung, finnes det noe som heter ungdomsstraff og ungdomsoppfølging. Det er straff for ungdom som Konfliktrådet har ansvaret for. Selv om du ønsker deg denne straffereaksjonen, er det politi og domstolen som bestemmer hvilken straffereaksjon du skal få. Det første som skjer, er at vi trenger å bli kjent med deg for å kunne lage en ungdomsplan som du skal følge fremover. Ingen ungdomsplaner er helt like, men typiske avtaler kan være å møte på skole eller jobb hver dag, å møte på fritidsaktiviteten din, å ha faste innetider, å ha faste samtaler om ting som kan være vanskelig i livet ditt. Du kan få rustiltak hvis du har behov for det. Å møte den eller de du har gjort noe mot, hvis de vil. Du får ditt eget team som sammen med deg er ansvarlig for tiltakene i planen. Du skal få påvirke hvem du vil ha med. Teamet blir ledet av din kontakt i Konfliktrådet, og vil bestå av voksne du skal kunne stole på. Politiet, skolen og barnevernet er ofte med i teamet. Og foreldrene dine hvis du er under 18 år. Læreren din, treneren, en jobbkollega eller tanten din. Vi kommer til å snakke om lovbruddet, det som skjedde og hvem lovbruddet har gått utover. Det kan være noen du trenger å snakke med for å rydde opp, og det kan være noen som trenger å få snakke med deg. Å grue seg til slike samtaler er vanlig, men det gir både deg og de du møter muligheten til å legge lovbruddet bak dere. Teamet samles jevnlig for å kontrollere at ungdomsplanen følges opp. Motivasjonen din kommer kanskje til å svinge, men teamet skal støtte deg så du klarer å gjennomføre. Feil vi gjør i livet kan rettes opp. Ungdomsstraff og ungdomsoppfølging er en måte du kan ta ansvar og forandre livet ditt på. Men du må ville det selv. Og selv om det kan føles sånn nå, så er du ikke alene.